kun et blaff. Hans kjærlighet for meg kun et blaff. Min kjærlighet for han et blaff. Mor, skulle jeg ønske du var her. Det er bare to år ifra han. Men hvor vi står etter to år med avstand. Blir jeg her, er det alt tapt. Far har rett, det kan bli knapt. Jeg får et liv, vi sliter oss ut. Om jeg ikke fer bort og ut. Ja, og plutselig så kommer en god værsdag. Og den vekker oppnån minna fra en ungdomsdag med fest og med lag.